Han ser ut som en død mann. Er du en død mann, Shabir? Ja. Man kan vel si det. Men det er virkelig spørsmålet. Ja, vi må starte med her. Det har du rett i. Det blir jeg alltid tenkt. Så, så greia er at det siste som vi gjorde ble ikke lagret. Så basically på starten da. Men vi dro jo bare til det ene punktet da. Og det var denne kappløpet, så vi skal gjøre kappløpet nytt igjen. Så dette er varmt. Men har du opp hendene når du tar sånn? Jeg har det. Ja, ok. Det bare viser ikke det. Så bare... Ja. Du har en lommelykt på nakken. Det har du... Er du på skulderen din? Har jeg på nakken min? Nei, skulderen. Ja, ok. Ja, du har det på skulderen. Greit. Er du klar? Ja. Nei, skal vi snakke med Pai først? Ja. Spike meg. Ja, ikke her, nei. Åja, ah, det er sånn pil der. Åja, ah, nei, det er der vi gikk en siste gang, som talk to Spike. Ser du ikke det på mappen, sånn sirkelen? Jo, men det er sånn... Det er sånn... Ah, nei, det er sånn seng, og der er sengen og stashen din. Ja, vet du, jeg bare trodde at det... Ja, du mimer selv, ok, nice. Ok, er du klar? Ja. Klar. Ferdig. Go! Dun, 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 oh, what the fuck? Dun, dun, dun. Oi da, jeg sitter ikke på. Nei. Oliver! Oh shit! Hæ? Ok. Oh, du kan ikke hoppe på den uten å bare skli av. Nice. Ok. Dette er det også lærte meg at... I'm out of breath, Oliver, please! Ja, hvis man springer for lenge sånn fremover, så kommer man out of breath. Ja, men man kan increase det gjennom skillen. Ja, jeg vil bare bli fast mode, det er en sted jeg gjør det hvis jeg player. Ja, det er det som er hele mye med spillet, føler jeg i hvert fall. Å, for faen, aha! Hvordan kom man seg hit igjen? Var det inn her? Ja. Jeg hadde en... Nei, hvordan kommer man seg inn hit igjen? Ja, det kommer jeg ikke inn. Well, well. Ja, der var det. Jeg fikk det til. Nei! Kan du snakke spøk jo også? Ah, ja. Ok, så det er bare hvis en av oss gjør det, så gjør det for alle. Nice. Ok. Det er sånn riktig da. Got it? Got it. Perfect. Now for the bad news. Shit, is he okay? He's alive. But you need to be in the tower. We called all the scouts in. That means you. Huh? New race. Hvor skal du begynne fra? Jeg vil ikke begynne fra sånn... Jeg vil begynne etter bak gjerret, fordi gjerret er fucka. Kan begynne... Fra containeren, hvis du vil. Men hvor skal vi? Vi skal dit, sånn okay. Nord-øst. Det er en zombie som kommer, da. Problemet med det her er at vi... Ok. Du må si klar, ferdig, gå før den kommer. Klar, ferdig, gå. Og vi kan gå inn i hverandre. Ja, det er jo klart. Ja, ja, vi har ikke, det er ikke noen collision. Men, det var her. Å, det var her, da. Nice! No, that was a race, boys. Hva faen var det for noe? Ja, vi skal opp, ja. Ah, fuck. Ja. Vi skal opp. Vi skal enda mer opp. Hva min? Jeg får ikke lov til å klatre her. Vent her. Hvor skal jeg hoppe over? Til dit, og så tilbake igjen. Vent, en støkk? Ja, jeg ringer. Åh, hæ? Ok, kan du bare vente på hverandre? For nå er jeg på en random plass. Jeg så ikke introen til tingene, så jeg vet ikke hvorfor han gjør alt det her nå. Men jeg synes det er like så greit, for jeg tror ikke det var noe interessant ledd. Hva? Jeg så ikke introen, så jeg vet ikke hvorfor han gjør alt det her. Sånn fremhjelp? Ja, sånn hvorfor han er en dobbeltagent, kind of. Ah, ja, den tingen her, den skjønte jeg helt her, tror du. Jeg tror ikke den visste sånn for det. Jeg så ikke ferdig tingene. Ok, skal jeg bare gå videre? Ja, sure.
det var sånn rett i nærheten, så det er vits å gjøre noe mer fancy med det, egentlig. Kan man åpne minimap? Ja, det kan man. Nei, jeg må nappe med det. Skal vi ta haze? Det som skjer. Hva er det noe her vi skal gjøre? Her. Åja, her var det. Jeg synes det er som bedre når vi spiller sammen, for det er sånne drittplasser der som man ikke finner i. Så blir det dritt lang tid. Her ser vi. Flytt opp sånn, og så bare leve livet. Ja, nå skal vi ta heisen. Ja, vi skal ta heisen. Jeg hater heisen her. Sånn, nei, noen ganger må vi ta trappa når det står at man skal gå opp til en plass, og noen ganger skal vi ta heisen. Det er litt sånn snedig. Altså, en gang så sto det at man skal faktisk bruke heisen. Første gang så skal alle sånne... Jeg vet ikke om det er sånn, gå opp og gå ned. Hei, sånn. Okay. Ja, du er 31, eller er 31? Shit. Godt spørsmål. Hva, kan vi kjøpe ting? Jeg kan jo kjøpe selv ting. Selv ting? Har vi en viss space på greva i oss, egentlig? Det virker ikke sånn, så langt nå. Hvorfor er Firecrackersen det som billigst, hva faen? Jeg antar at å selge valuables er det alltid verdt det, så jeg bare selger valuablesene. Eller mine, hvertfall. Jeg har ikke valuables. Vi har ikke samme backpack. Resten så har jeg vel... Jeg har bare våpen, da. Jeg liker bare å hoppe rundt, ikke? Jeg liker ikke å sørge. Jeg skjønner ikke hvor jeg skal finne det, jeg må ikke selge. Hæ? Hvor jeg finner det, takk i valuables. Ja, det er bare sånn, ja, hvis du går igjennom ting, så kan du finne visse crates og sånt du kan lute. Så hva annet er vi bør gjøre etter hvert, når... Åja, sånn sånn. Du fikk jo tid der, at du må slutte å vente på meg. Oi, hei. Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night. He lost the rest of his team to biters, and then Ryze's men ambushed him, beat him... Hvorfor er det så jævlig nærme? Det er du, bro. Og hvordan er begge to plass i den lille døråpningen? Han kalte meg gay. Hør du det? Damn. Du kjente ikke min walk til deg. Jeg tror ikke det er en last thing, noen ting. Kom med deg, da. Se på den. Hva betyr det? Hva betyr det at det er grønn? Hun kaller meg grønn. Ja, det føles det. Du er gul. Kan jeg velge å ikke gjøre det? Han bygde bare 5 år på å finne ut at han skal gjøre det. Jade, a moment. Sure. Head for the cauldron, I'll be in touch shortly. Ok. There's something else we need to discuss. Brecken was hurt pretty bad out there. Worse than he wants people to know. He took a blow to the head. Now he's starting to have seizures, and I don't have any Lorotrax. Yeah, I doubt anyone does. Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started. And the stores ran out weeks ago. Yes, that's right. How do you know that? Look, what do you need me to do, Lena? There's a man in town named Ghazi. He's not altogether there, if you know what I mean. His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month. She died 2 years ago. But Ghazi kept going to the store to... Kan du bare se borti til høyre for meg? For at du bare leser for et skript. Tror du det? Ghazi kan bli veldig insistent. Helt på å se til høyre der, sånn, for at du... Helt på å lese fra... Hører jeg deg in-game, altså? Jeg elsker den vinduen du har sett. Hæ?
Hører jeg i hvert fall. Så jeg hører deg ikke. Ok, jeg vet ikke. Det står som merke at du snakker, men jeg vet ikke om jeg hører deg. Ja, jeg ser at du står at du snakker også, men jeg hører ikke noe lyd på deg. Ja, for at, jeg vet ikke om det bare hører stålbordet at jeg ikke vet det. Vi bare går til å være utropstigende tilfelle, det er noe kult. Mikko, er du? Jeg er inne. Ok. Hæ? Er det her, får vi sidequestet der, eller jeg bare sier en ting? Kontakte... Jeg er litt husker, selv. Quest, skal vi se. Ok, her har vi quest, ja. Det er story quest. Ok, skal vi få sidequesten først nå? Ja, yeah, sure. For det bytte sidequestet down. Det står Mother's Day til down nå. Ja. Ok. Kan bare en gang igjen? Du kan bare track en quest noen gangen, ja. Kødder du med? Det er ganske vanlig, altså. Ja, men går det til å gjennomføre den som ikke trigger den? Du kan gjennomføre begge questene samtidig, tror jeg, men det er bare ikke noe track på den da. Hmm. Ok, hvor er det? Ja, nei, jeg skal ikke bytte, nei. Her er det repeatable quests, annet dette her er bare hvis... Å, den questen her hører shit før. Hvis? Modder styrke her questen. Den er jævlig kul. Den her questen er verdt det. Det er sånn... I hvert fall, det virker som vi skal gå ned, men jeg vil gå til YouTube-siden først. Jeg vil vite hvis det faktisk kommer noe kul informasjon. Oi, hei. Ser du klipp her? Jeg ser han inn døende, ja. Ok, vi fikk en quest her nå. Skal vi se? Vi skulle ha fått en quest her nå. Hvorfor fikk vi ikke en quest? Hvordan spender jeg points? Jeg føler at jeg får ikke helt det. Det virker som vi skulle få en quest her, men jeg ser ikke noe quest når jeg går på quest. Det er litt irriterende. Selvfølgelig tar jeg slide, hva faen? Eller hva faen andre? Nei, jeg bryr meg ikke om andre. Hvordan hadde man brukt slide igjen før jeg tok den, men... Jeg ser while running. Ok. Jeg fikk den andre skills, altså. Nei, jeg survivor ranker. Ok. Ok, hva skjer? Jeg tror at vi skal få quest på YouTube-stiden, men vi får ikke quest, så jeg vet ikke hvis det var ikke engang. Det er ikke så mange. Det er sånn, jeg ser, vi ble bedt om å gå til 2 og 2, men jeg har ikke noe quest opp for å gå til 2 og 2. Jeg vet ikke hvordan vi skal track et sånt ting som det der, da. Hvis vi ikke får noe... Ok, det er ingenting på tasjen her, eller? Nei. Jeg skjønner ikke hvordan jeg... Det er bare en minst. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal... Forstå hvilken tasje det er. Det står pilet opp og ned. Men vi bare går og vil gå opp, faktisk. Her ser du noen utrustning. Ok, det er en quest. Hvem oss? Det er en quest. Den kom opp, ja. Lockpick needs, ok. Jeg har lockpick. Du har det? Mhm. Åpne. Hva gjør kuen egentlig? Kuen? Ja, den... Search. Åh, ikke sånn som jeg kjemper. Hva er det nå? Den gjør noe, men... Ja, jeg vet det, jeg skjønner ikke. Det gir meg litt mer epilepsi enn... Tell me what's wrong. I can't move. My chest feels like it's going to explode. Are you turning? No, no. I took antizin and the pain started.
The vial is on the floor. Kan du ikke ta den opp med deg, tror du? What you took is junk. What? It's fake. Where did you get this from, Bahir? Please, I need a doctor. First tell me who sold you that. I can't, I promised. This guy is very useful. He brings me things from the outside. Yeah, like phony antizin. People could be giving this to their kids. You want them to go through this? No! God, no! Then tell me who sold it to you. Yusuf. He's one of the scouts. He lives on the roof. Okay, I'll get Dr. Lena. Hurry. Oh, please, hurry! Hurry. What? No. Look, he's not turning, but he needs a doctor. I thought he was turning. Følg questen her da, og så kan vi gå på den rytmesten etterpå. Ja, vi må ha alle folkene for å gjøre den questen her. Jeg liker at det er questen som er faktisk... Som er faktisk her i stedet for at man går rundt og gjør mat. Du må ha en se på dette. Lottnummeret er galt. Is this a fake? Someone on 21 took it, and now he can't even get off the floor. Aman, get down to 21 now. Where did he get it from? Yusuf. Get down? Det er oppe, ja. Ja. Men det kan godt nok satt på radio. Og han var lenger opp. Sooner the better. Don't hurt him. Just talk to him. Skal vi gå tilbake nå? Vi skal til taket nå. Don't hurt him, just talk to him. Ah, Yusuf! Vi skal ta oss noen. Eller du, eller jeg. Ja, vi skal smekke den, ja. Kan vi drepe den? HÄ?! Nei, vi skal ikke drepe den. Hæ? Ja. Åh, på mellom. What the fuck? Han er her, ja. Nei, han var ikke på taket. Scan! Hvordan er ikke det her taket? Han er nye. Han er ikke på taket. Her er real taket. Det er som at bare går på crane igjen. Og yrler igjen. Åh, her er han! Han bare sitter her. Åh, det er fyren her! Her er han, ja. Nei, det er ikke han. Jeg ser på fyr og fyr. Dette er veldig forvirrende. Hvem var det du så på? Ja, det er ikke Yusuf, nei. Det er Ramin, tror jeg. Yusuf? Det er Ramin. Det er svært å finne. Du må finne Yusuf. Hva du trenger, Yusuf har det alt. Jeg ser for antizin. Selvfølgelig er du, min venn. Dette er din mest lykkelig dag. Nei, Yusuf, det er din lykkelig dag. So I'm gonna give you a chance to come clean and tell me where you got that counterfeit junk you sold to Bahir. Bahir? Bahir, you say? Do I know this, Bahir? He nearly died from that phony antizin you sold him. Phony? Are you sure? You're saying it's no good. I just bought 10 vials from those guys. I paid good money. Which guys? Well, that's kind of a sensitive issue. Which guys, Yusuf? I'm running out of patience. There's a building next to the drugstore. A couple of survivors live there. I don't know how many. I've never been inside. They have medicines. Some of them are real. I guess from the drugstore. They also cook their own stuff. The guy I deal with is named Bento. All right, now you're going to burn the rest of those vials. But they cost me a lot of money. It'll cost you a lot more if I find you peddling that junk anymore. Kan drepe den? Kan slå den? Oi, jeg har sånn drittlig å høre på, jeg. Og det, man har sånn, når man får tilbake liv i plassen her. Hvorfor er det så langt under mikken, egentlig? Nå, jeg spiser nettopp. Hva er det for? Må ta heis? Ja.
fucking says. Kuss. Skjønner du det? Good night, Mr. Bahir. Kan vi vente litt? Jeg må... Jeg skal bare legge på den. Hold litt til. Hold litt? Don't start anything. Don't fan me. Hvordan skal jeg bære en 8-pakk fra byen til hjem, eller? Ja, det er et godt spørsmål. Jo, det er ikke fra byen heller. Nei. Menyen er på byen. Jo, men... den er på sol siden, ikke? Jo. Se hvis jeg kan få spillet til å være borderless, jeg hater for det skulle. Muse på min menu til. Muse på hva? Min menu. Den husker jeg ikke engang, for dette er... Å, den gule tingen? Den har sånn rar, sånn der... Drag-field. Hvor løp er det da, tror jeg? New game. Prologen er sånn... Den er ikke så lang, men den er ikke så kort heller. Da bare gjør det på normal, da. Ja, det er jo ikke noe forskjell, da. Ikke på tutorialen. Hæ? Det er jo ikke noe forskjell på tutorialen. Man dør jo ikke til zombien. Nei, men altså, det har ikke noe å si uansett, for du kommer ikke til å beholde den difficultyen hvis du joiner en annen person som games med en annen difficulty. Nei, hvor kjører vi? Her nede her igjen, vi skal ut. Ja, han fyren der sa, uff! Og vi skal ut igjen, ja. Faen. Ja, vi skal check ut drags da. Ja, ja. Mikkels drags, guess. Ok, skal vi starte, sant eller? Ja, vil du starte her på det? Starte oppe her. Såpass, ja. Skal vi se? Ja, vi kan stå inne i veien, du. Ja. Ok, klar. Nei, prøv at du sier klar for å gå. Klar. Ready, go. Jeg vil skip. Ja, jeg har lært meg decline animasjon. Ok, så man må huske på... Du har lært decline animasjon? Mhm. Jeg skal fucking Riven, mener du? Så man må ha en... Viss antall med... Jeg tror jeg feilet litt, men prøv å hoppe på det. Det var viss antall med skill, var det jeg prøvde å si? Kan du prøve å si det? Er det Tossis? Skal vi bare være her? Nei, det er ikke jeg som går først da, det er dårlig. Skal du prøve å si Tossis? Har du ikke skrutt på eye-checking? Ja. Vi har jo ikke noe... Jeg har ikke noe å gjøre det med. Nei, ikke jeg litt. Har du? Nei. Nei. La meg skippe da. Hold it, please. Not only does it keep you healthy, it gives you super strength, incredible speed,
and laser eyes. Head to room 9-3. Look if I wanted to. I'm shutting you down, Bento. Yeah. Yusuf said you tried to make trouble. Hvorfor skal vi prøve å være politi I samfunnet? Oi, fuck! Oi, fuck! Har ikke forberedt. Det et fake, altså, to ben. Oi, der kommer flere. Det hopp bakling, så jævlig oppe, da. Eller hopp på siden. Dobbelfikk siden. Det dritt oppe. Å, fy faen. Hadde noen bak meg? Ja, det mange fyr. You are dead. Lol. Let me get care. You got that problem with my age. Dødde helt? Ja. Vent, må du komme tilbake? Ja. Åh, det var noen... Det var et stykke nå, altså. Åh, nei, nå jeg. Bare for dette stykket nå, selv om jeg bare nå, men... Jeg tror det var sånn last stand mode, men... Ja, det var det. Åh, ja, det her sikkert det som skjer... Åh, ja, det last mode, ok. Det her sikkert det som skjer når jeg har på en såpass difficulty. Jeg tror det skal være ganske lett. Hvordan healer jeg igjen? Jeg har ikke noe health kit. Hvordan crafter man igjen? Hva får man crafta? Skal jeg se craft, sånn? Jeg tenker en med kit, da. I need a healing. Jeg spiller med Xavier Sens, Poggers. Seier? Åh! Åh! Det Xavier Sens, ja! Jeg har bygget høy Sens, da. Men har du sett Sensen til Xavier? Jeg er super Sens, da. Hvorfor har jeg ikke hoppet over? Xavier putter 5 flasker med saft opp på bordet sitt, og masse annet shit. Det kan ikke skje. Jeg har bare sånn 5 centimeter å bevege. Hvorfor kan jeg slå sånn at jeg slår dem vekk? Å, fy faen. Jeg tror vi har ment til å crafte noe bedre før vi gjør det her. Nei. Ok, så de kaster jo kniver. Det kan være etter mer fysikker, da. De kaster kniver! Ok. Jeg innså det, så. Det kommer tålig så mye. Det bedre spørsmålet. Et bedre spørsmålet er, hvis jeg sparker dem I fjeset, hvorfor kan de slå dem sånn til det? Shit, bare meningen med at man tror jeg må springe til betydningen og sitte bak her. Skulle du ikke spille CS, eller? Hva faen? Ok, det her var absurd. Neida. Jeg tror det greit å anta at vi var ment til å ha mest sannsynlig bedre våpen. Det kan være at det ment for flere folk, da. Fordi at vi har allerede tatt på multiplayer mode. Men så seriøst, de decliner jo animasjonen sine.
til zombies. Hvordan hittar man dig? Jag vet inte. Så seriöst den. Som fyra slår mig mens jag höll på. Jag kommer inte att förstå mig på hur jag kan slå mig samtidigt som se. Ja, en fyren død jævlig fort. Han første fyren han død dritt kjapt, liksom. Jeg fikk altså en fyr til å hoppe over liksom gjæret, og han død til zombie, sånn, ja. Ok, kanskje vi kan bare team opp på alle sammen. Går vi bomme? Kødde seg med meg. Hva slags våpen bruker du? Jeg bruker gasspipe. Ja, okay. Å fy faen, nei. Hva gjør jeg? Yes! Jeg lurer på hvis jeg kanskje skal åpne gjæren eller noe sånt. For å få zombiesene. Jeg vet ikke. Hva er det sikkert meningen jeg skal bare slå den? Nei, det kan det ikke være. Det tåler, det er litt for tanket for at det kan være det, altså. Men den ene fyren døde ut så fort. Jeg vet det, jeg skjønner ikke hvorfor den andre fyren ikke dør. En knife for meg. Jeg hadde hjulpet meg. Åh, nå fant jeg noe. Hva var det viktig, da? Ingenting. Ja. Hva var det? Hva er Division normal? Du vil sende chipet? Jeg satt og gjorde noe annet. Hva mener du? Jeg prøvde å se hvis jeg kunne finne noe ting og jeg kunne bruke til å faktisk få det her til.
Hva gjør du, Rønning? Trouble surviving in the zone. Invite other players and fight with the zombies together. Oi. Nei, det må noe være i en eller annen måte. Var ikke det bra nok? Det gikk bort fra han. Ok, vi drepte denne kisten. Hva mener du? RIP. Die. Ok, det her. Det her er bra gameplay, ass. Jeg kan si at vi mente av crafting. Det kan også være det at vi har unngått fighting gjennom hele spillet, altså nå. Gjennom sånne her fight, de her folkene her som skal på din level nå. Bossen er bare igjen, da. Og det er en boss teknisk sett for det sånn, altså. Den fyren som skriver vanskelig, som var lettest, tror jeg. Nei, nei, det er kisten som lever nå, som er vanskelig, som skal være vanskelig. Nei. Det er han som eier kjappa. Det er en fruktfrisning. Kan han kikke, Master? Åh, det kom som, ja! Ta han! Det kommer kanskje fra meg. Vent, de tar meg altså. How about I go up here? Oh, what the fuck? Kan jeg trippe nå, altså? Han er på fight, du. Nå... Held den på å vinne over dem også? Det er en zombie her på fortsatt å fighte. Vi er på teamet. Å nei, det er en zombie still. Å, det er en zombie. Det her! Det her er kreft, altså.
my lord. What the fuck? Men så jeg bruker innførste våpen nå. Det er ikke lenge. Zombies dre... Ah! Zombies ninja til å drepe nå. Og jeg hørte en sånn... Jeg er død! Jeg er død! Kan du høre Brecken til labs ut av business? Godt jobb, Kane. Det er en større relief. Er du ok? Nei! Nei! Hvor er du den? Vi bør springe, jeg så zombie. Og klatre zombie, altså. Ja, jeg vet det. Der er en. Så inn her? Nei, vi skal... Vi kan gjøre andre quests nå. Nei. Kontakte GRE. Kom. Mamma deg. Mom, I don't like Oliver, and Oliver likes everyone. Wait, what? Sure. Should we go see? Hey. What are you doing? I'm just hopping over the red bila. Yeah, that's good. Dun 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 dun. Damage. Jeg har en HP igjen, da. Ja, du tok masse fall damage, men du... Jep. Ass noise. Jeg burde decline damage'en med å... Ok, jeg får health regen. Vi skal ikke hange, ok. Nei, jeg skal bare se hvis det er noe loot, jeg. Fordi vi må tydeligvis begynne å crafte hvis vi skal begynne å få til å gjøre noe. Åja, sånn her skal jeg gjøre den, ok. Hei. Vi kan kjøpe ting, jeg. Au. Ja. Vi kan selge ting, jeg. Jeg tok energibaren hans. Energibar? Mhm.
ikke Bo gjør da. Okay. Bo er det? Så vi skal opp der. Vi skal... Spørsmålet er, vil du gå inn tunnelen, eller vil du gå opp? Jeg tror vi kan gå opp. Kanskje vi ikke får det til å gå opp. Det ser ut som det er blokkert. Å, herregud! Ikke gå ned. Oi, nå mister vi poeng. Survivor point lost 600, fikk jeg. Hva har skjedd? Hvordan døde du? Det er bare... En sånn gass eller sånt inne i tunnelen. Du bare døde gassen? Ja. Kult. Gikk det forbi den, da? Ja. Jeg ser gass, og jeg tenker... Nei, takk. Men tydeligvis er vi litt annerledes, jeg. Har du så på bank? Ja, altså hvis jeg tar meg igjen... Så er det noe for survival points misting, så betyr det at jeg får... At det kommer til lengre tid før jeg kan oppgrade det. Ja, survival, ja. Ikke agility. Agility var jo alltid brydd om, husker du ikke det? Jo. Men survival-greier kan være at jeg får... Du kan survival litt brydd av det, men du vil ikke survive. Du vil rene. Det heter ikke Survivors, det heter Runners. Hva skjer vi? Ok. Au. Oi da. Hvor er det, eller? Jeg skjønner ikke hvor jeg skal. Ok. Det er for mye tvangbil at jeg klarer å se, ok. Okay. Tvangbiler? Det kan det også være. Jeg skal til en ting, ja. Jeg hører bare folk skriker i bakgrunnen, de kvitter meg, ass. Det er helvete! Ok, hva i helvete skjer jeg? Ok, tydeligvis så er det her... Det som er speiret av. Så vi skal forbi hele serien. Ok. Jeg holder med. Au. Ikke du? Jeg kommer på å sitte. Jeg prøvde å høre sted. Prøvde å høre sted? Ja. Oh my god. Kanskje vi skal gå inn? Nei, kødde med meg. Nei, skal trippe. Jeg skjønner ikke. Jeg nekter vel å tur på det, men det er det som skjer naturligvis. Er det vei? Vet du hvor det... Ok. Hva? Oliver! Mister du livet da? Nei. Går det det? Jeg skjønner ikke. Jeg vet ikke. Ok, jeg er død for noe nettopp fordi at jeg har vært slått av en sommer, men... Oh, what the fuck. Kom hit da. Jeg er død. Kom hit da. Nei. Jo, jeg trenger deg. Jeez, ikke si sånn sånn. Det er Gassy's place, kom. Nei. Hvorfor vil jeg teleportere meg ditt? Det vet jeg ikke, men du må komme med et Gassy. Han er favorittfyren din. Han er jævlig kul.
jeg rekker det før jeg... Det er for sent. Lykke til. Å komme hit. Helvete, Martin her. Ja, det kan man godt se. Åh, fy faen. Fy faen. Du springer imot meg, Elvir. Oh my lord. I luftens hastighet. Ja, er det noe sånn? Se på meg. Jeg ser på deg. Hvordan kommer jeg med ned her uten det? Yes. Hvor står den? Oppå gjæret. Hvorfor går du der? Det er her du skal. Hei, Oliver, bak deg! Kiss, jeg gidder ikke det nå. Bak deg! Hei, skal du komme? Ja, her, ser du? Nei. Hei, se. Hei. Skjønner du? Skjønner du? Hei, fy faen. Hei. Hei. Ser du, du kommer ikke opp dit, nei. Hei, her skal du. Hei, ser du? Det er sånn 20 forskjellige kvester her. Nei, du må finne hvordan hans hus. Å, det vet jeg. Gazi, er du der? Du vet det. Ja, jeg har sett kvesten her før. Yes. Du vet ingenting. Jeg skal bare følge til det. Mama ain't happy. Nobody happy. So you better make mama happy. Gazi. Er det favorittkaiseren din? We have the same name. The video store. No, my name's Crane. Crane? Crane rhymes with train and brain and sane and grain and rain. I'm a rapper. And the other kind of plane. And but can I come in? No. No. It's impossible. Impossible. This is my special day with mom. It's Mother's Day. And it's the most important day of the whole world. Are you from the video store? Why do you keep asking me that? Because you're supposed to bring my movie about me. It's called Charlie. And it's all about me. And how smart I am. Look, Gazi, if I bring you your movie, will you let me come in? Sure. Then you could watch with us. It is Mother's Day. And if Mama ain't happy, nobody happy. Oh, and she also wants chocolate. Mama wants chocolate. No, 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 wait a minute, that's too much. Don't argue with Gazi. It doesn't work. That's what the drugstore people say. Oh, so the fear, eh? Don't argue. Så det er fyr der. Kis. Hva er favorittkarakteren da? Det som er favorittkarakteren min er at vi må springe hele veien tilbake igjen. Nettopp. Kom da. Oh, shit. Oh, shit. And she gone. Oh, hvis man gjør tricks og ting, så får man mer og mer peng. Du får 10, pluss 10 hver, så kan man hoppe. Oppå noe. She gone. Jeg er litt usikker på hvor vi skulle. She gone. She... Oh. She gone. Skal vi ta... Skal jeg ta den ene plassen, så tar vi den andre plassen? Men vi kan gjøre det, sånn. Går du til den andre plassen? Går du til at du markerte med blått, da? Ja. Ok. Ok. She gone.
Er du gal? Excuse me? Jeg kan ikke huske at jeg har gjort noe med firecrackers. Hva skjer da? Hei, sånn. To sekunder. Jeg skal gå og legge frem og fatte. Kan du slutte å snakke? Det er det unge. Jeg finner nesten å snakke om sånn. Look around, what do you think has Haran was an innocent, decent place to live? Maybe a little backward in. The promise they made us. Ok, jeg tror ikke jeg vil høre på. Og han bare fortsetter å snakke, helt til det går. Jasson? Hey, are you gay? Kjør. Kjør.
genre hier. Quoi? What is love? Baby, don't hurt me. Olle, hva er det med to? Hæ? Jo. Hva skjer? Jeg må bli... Jeg skjønner ferdig snart, så jeg skjønner bare at jeg quitter for noe. Hva? Først nok uansett, så orker jeg ikke å spille meg for noe. Hva mener du? Jeg mener det jeg mener. Ok, ok. Da må du gjøre en outro, kanskje vel? En outro? Hva faen betyr det for noe? Det betyr, hei, det var Xavier. Roll the outro. Vær sånn. Ok, der. Der var outroen min. Vil du gjøre noe annet, mens? Helvete.